Hei. I denne oppgaven så skal vi se på hvordan man formulerer hypoteser når man skal gjennomføre en hypotesetest. Og det her er selvfølgelig utrolig viktig når vi gjennomfører hypotesetest. Fordi at ellers vet vi ikke helt hva vi driver på med, og vi kan ikke tolke det resultatet og trekke konklusjoner. Så vi må være klar over hva vi har for hypoteser. Og hypoteser, de formuleres på samme måte alltid når vi gjør hypotesetester. I dette tilfellet så har vi gjennomført en undersøkelse av forventningsverdi my hos, for kroppshøyden hos norske femteklassinger. Vi gjør et tilfeldig utvalg og regner ut aritmetisk i gjennomsnitt og empirisk standardavvik. Og så skal vi sammenligne resultatene med forventet kroppshøyde for svenske femteklassinger. Og det vet vi at det er 142 centimeter. Så vi har altså en populasjon som er alle norske femteklassinger som vi ønsker å trekke konklusjoner om. Vi har gjort et utvalg og regnet i gjennomsnittet der. Og denne mye forventningsverdien, det er jo om vi hadde målt kroppshøyden for alle norske femteklassinger som finnes og regnet ut gjennomsnittet der. Men det har vi da ikke mulighet til. Så vi har noen hypoteser, og vi stiller dem opp. Her som det står längre ner, alternativ 1, 2 och 3. Och det här är som sagt också något som är likt oavsett vilken hypotesetest det är som vi ska genomföra. För det första så kan vi säga att det vi fokuserar på här, det är alltså kroppshöjd hos norska femteklassinger. Det är det vi önskar undersöka. Och vi sammanligner med 142 cm. Och det här är det som nu blir kallt my 0. Det är liksom den värdien vi sammanligner mot i alla de här forskjellige alternativene. Sånn at når det står my 0 her, da kan vi lese det ut som svenske femteklassinger. Og my, det er jo da den kroppshøyden hos norske femteklassinger, som vi ikke vet, men som vi ønsker å finne ut noe om. Så når vi skal formulere de her hypotesene, vi kan begynne med den første her, så kan det være greit å begynne med alternativhypotesen. For det er jo det vi gjør undersøkelsen for. Det er liksom utgangspunktet, det vi ønsker å finne ut noe om. Og i dette tilfellet så er altså H1, alternativhypotesen, at my er større enn my 0. Altså at norske femteklassinger er høyere enn svenske femteklassinger. Så vi kan altså formulere det så her. Norske femteklassinger er høyere enn svenske. Den andre hypotesen här, om vi fortsätter att se på alternativhypoteserna. Den andra här, då ser vi att my mindre än my 0, alltså att kroppshöjden till norske femteklassinger är mindre än, är lavare än svenske femteklassinger. Och den tredje här, så är det alltså my är icke lik my 0. Så där är det egentligen att vi önskar finna ut om norske och svenske femteklassinger icke är lika höje. Och där, det innefattar ju både att de norske är högre eller lavare. Om vi nu ser på nullhypotesene, så kan man bli litt lurt. For om vi tar den første her, tenker jeg at norske femteklassinger er høyere enn svenske. Da kan vi tenke at ja, men motsatsen til det er jo at svenske er høyere enn norske. Men om vi ser på nullhypotesen, så står det jo my, altså kroppshøy til norske femteklassinger, er mindre enn eller lik my null svenske femteklassinger. Så vi har også med det tilfellet da de faktisk er like høye. Så det vi kan si her for å gjøre det enkelt for oss, det er at vi sier at norske femteklassinger er ikke høyere enn svenske. Altså at vi tar alternativhypotesen og så skriver ikke, ikke der. Det kanskje ikke alltid blir det beste grammatiske formuleringen. Så her kan vi også si at norske femteklassinger er lavere eller like høye som svenske. På denne alternativ 2 så er motsatsen her at norske femteklassinger ikke er lavere. Og det innefatter både at de er høyere eller at de er like høye som svenske. Mens det siste her, det har vi jo allerede et ikke i alternativhypotesen. Norske og svenske femteklassinger er ikke like høye. Og så ser vi her ganske enkelt at det som er nullhypotesen er jo at my er lik my null. Altså at kroppshøyden til norske og svenske femteklassinger er lik. Og når vi gjennomfører en sånn hypotesetest, så er det jo ikke sikkert at vi finner ut at vi får eksakt samme svar. Men vi ser at forskjellen er såpass liten at vi kan konkludere med at de sannsynligvis er der, i hvert fall nesten like høye.